Jeg ønsker å fortelle om dette her, om at du er skapt, først og fremst så er du skapt i Guds bilde. Bare vit dette her, vit dette her, vit dette her. Du er elsket av Gud. Det er det eneste du trenger å vite. Evangeliet, det betyr gode nyheter. Og det er det vi ønsker å fortelle. Det er det jeg ønsker å fortelle denne verden. Det er det jeg ønsker å fortelle sjamfolket. Det er det jeg ønsker å fortelle nordmenn. Det er at Gud, han er en god Gud. At han bryr seg om deg. At han er ikke en Gud som er fjern, som er på en måte et eller annet sted der det er upersonlig kraft et eller annet sted, eller noe sånt nå. Men han er faktisk veldig personlig interessert i deg. Han er interessert i ditt liv. Han ønsker å sette deg i frihet. Han ønsker at du skal oppleve et godt liv. Han ønsker det. Han ønsker at du skal oppleve et liv i frihet. Han ønsker at du skal være glad. At du skal ha et liv med mening, egentlig. At du skal være glad først og fremst. Og nå snakker jeg ikke om penger, ikke sant? Mange ganger så tenker vi at ja, bare får nok penger, så blir jeg glad. Og det er ikke det budskapet vi forteller, faktisk jobber med, men kanskje noe av det fattigste av det fattigste. Og det er ikke det budskapet som jeg forteller, at hvis du bare får litt penger, så blir du glad. Det er ikke det budskapet vi forteller. Men vi forteller om en Gud som elsker dem, som er glad i dem. Og en ting som alle mennesker er på jakt etter, det er å bli elsket. Det er å bli akseptert, det er å bli elsket. Men det er veldig mange mennesker som har blitt forført. Og selv i Norge så er det veldig mange mennesker som har blitt forført. Når det kommer til dette her med, har det blitt lurt? Jeg har egentlig en del satt det som en slags overskrift over denne undervisningen, egentlig. La deg ikke lure. La deg ikke bli lurt av at Gud, han er sint på deg. Hvis du ikke har gjort mange som har det synet på Gud, at hvis du har gjort en synd, eller hvis du har gjort noe galt, eller noe sånt, så er på en måte ikke Gud helt fornøyd med deg. Eller hvis du ikke har bedt nok, hvis du ikke har i tiden, så er det Guds forbannelse over livet ditt, eller hvis du ikke har bedt i dag, eller hvis du ikke har stilletime med Gud, en time med Gud, eller noe sånt, eller om du har gjort noe synd, eller et eller annet sånt, så er på en måte ikke Gud helt fornøyd med deg. Så er ikke helt Gud glad i deg, eller han vil ikke gi deg bønnesvar, eller og så har mange et bilde av at hvis jeg ikke har tro nok, så vil ikke Gud helbrede meg. Og vi kan ha veldig mange vrangforestillinger, og vi har hatt det. Mange mennesker har det. Det er mange vrangforestillinger om hvem Gud egentlig er. Og for å få det rette bildet, for å se det rette bildet av hvem Gud virkelig er, så trenger vi også å se på Jesus. Vi trenger å se på hva han gjorde. Vi trenger å se hvordan han var. Og du vet at Gud også, jeg ønsker å si dette her også, at Gud, han vet hvordan det er å være menneske i Jesus Kristus. I Jesus. Han vet hva det vil si å ha smerte. Han vet hva det til og med vil si, hva det vil si å ha sykdom. Han vet hva det vil si å ha smerter og så videre. Han vet det. Og han ønsker å hjelpe deg. Han er ikke langt borte fra deg. Han har ikke avvist deg, og så videre. Og det fokuset som jeg har på nettet, men som jeg begynte å ha på nettet, også på bibelundervisning.com, og jeg har en engelsk side som heter goodnewsforbrokenhearts.com. Og det jeg ønsker å formidle, det er dette her, at Gud, han er god. At vi har hatt vrangforestillinger av og til om Gud, og vi ønsker å rive ned noe av det. Og det er det som vil lege menneskers hjerter, det er når du begynner å se hvem i sannhet Gud er, at Gud, han er kjærlighet, at han er for deg, at han ikke er imot deg, at det ikke finnes fordømmelse for den som er Jesus Kristus. Og Gud kom ikke til verden for å dømme verden heller. Gud kom ikke, om du ikke er en kristen, så kom ikke Gud for å dømme deg. Men han kom for å frelse deg, for å sette deg i frihet, ifra en dom, ifra et håpløst liv, ifra å ikke ha håp, og så videre. Han kom for å redde deg, han kom for å sette deg i frihet. Han kom ikke for å dømme deg eller straffe deg. Og det er det mange mennesker har av Gud. Det er at Gud, han er slik, han er kommet for å dømme denne verden. Nei, Gud kom ikke for å dømme denne verden. Jesus sier to ganger faktisk i Johannes, så sier han dette: jeg kom ikke for å dømme verden, men for å frelse dem. Jeg kom for å komme til de som var fortapte. Og mennesker, de var fortapte. De var uten Gud, egentlig var uten håp, og så videre.
mennesker hadde brutte hjerter, de var i fengsel på mange måter, men så kommer Jesus og sier dette her, at jeg har kommet for å sette de undertrykte fri. Jeg har kommet for å lege de sønderbrutte hjerter, de som har problemer og så videre. Jeg har kommet for å hjelpe dem. Han kom ikke for å, for han kom til de som trengte det. Og det var mange mennesker på Jesus sin tid som trodde at de ikke trengte Gud, trengte Jesus. Og det dessverre mange i dag, i Norge i dag også, som ikke tror at de egentlig ikke trenger Jesus på en måte. Se selv kristne. Selv kristne tenker at hvis jeg bare klarer å leve opp til loven, så vil Gud være fornøyd med meg. De prøver selv i sitt eget strev å prøve å oppnå loven, prøve å oppnå ikke bare loven, men bergprekene. De leser bergprekene og tenker at bergprekene, og de tenker at ja, det en god oppskrift på hvordan vi bør leve. Kan jeg fortelle deg en sannhet? Bergprekene vil du aldri kunne klare å leve. Og hvis du tror at du kan klare å leve den, så setter du lit til din egen rettferdighet. Så setter du lit til ditt eget strev, at du skal prøve å få det til selv. Og Jesus kom til de som trengte legedom. Han kom til de som så at de ikke fikk det til selv. Du trenger å se det. At du trenger en frelser. Du trenger en som kan hjelpe deg. Du trenger en som kan være med deg. Og du trenger Jesus. Og det står i Galaterne 2:20, som heter et fantastisk vers, som mange mennesker ikke helt ser hva det egentlig går ut på. Selv jeg siterte Galaterne 2:20 mange ganger, og jeg så ikke hva det gikk ut på. At jeg lever ikke lenger selv, men det liv jeg nå lever, det lever jeg sammen med Jesus. Han som døde, og som jeg lever sammen med meg nå. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg. Det liv jeg nå lever i denne kroppen, det lever jeg sammen med han som har elsket meg og som ga sitt liv for meg. Jeg lever ikke alene. Han bor med meg, han er med meg. Jeg er allerede død fra det gamle livet. Jeg bor sammen med Kristus, han bor i meg, han er med meg. Og hvis jeg tror at jeg kan klare å oppfylle bergprekene for eksempel, så sier jeg egentlig at ikke Gud helt bor med meg. At ikke Jesus egentlig bor sammen med meg. At jeg tenker at jeg kan gjøre noe selv. Og jeg har hørt mennesker si dette her. Si dette, for det er så mange mennesker som har et vrangforestillinger om dette her, som ikke ser dette her. Og jeg var en av dem. Jeg var en av dem som ikke så dette her. Jeg har hørt folk si dette her. At ja, bergprekene er veldig bra, vi må prøve å følge den så godt vi kan. Og der vi ikke får det til, så strekker liksom, da kommer loven inn på en måte da. Jesus sa at vi skulle være perfekte, så vi vet at vi ikke er helt klare å være det, men vi får prøve å være så perfekte som vi kan. Det er feil. Du vil aldri klare det. Det er det som fører deg inn i strev, det er det som fører til at så mange mennesker, kristne mennesker, de strever i kristenlivet sitt. Og de føler seg frustrert, det er derfor mange mennesker forlater kristendommen. Som ikke ønsker å være kristen lenger. For de opplever det bare som strev. Men det er fordi de har feil bilde. Vi har skapt et feil bilde. Mange mennesker har skapt et feil bilde av Gud. Det kristenlivet handler ikke om strev og stress. Det handler om å hvile. Og la meg komme til det skriftstedet jeg ønsker å dele med deg her i dag. Og der det står at i 1. Jakobs, James, jeg har det på engelsk her, i Jakobs brev, 1. kapittel, og i vers 16 og vers 17 så står det dette her. La dere ikke forføre, mine kjære søsken. All god gave og all fullkommen gave er ovenifra, eller kommer ovenfra, og den kommer ovenfra, og kommer ned ifra lysets far. Hos ham er det ingen forandring eller skiftende skygge. Og det er så mye som jeg kunne sagt rundt dette her. Men først og fremst så står det, la dere ikke forføre. La dere ikke lure, egentlig. La dere ikke forføre. Dette er en bønn egentlig fra Jakob. Om at la dere ikke forføre. La dere ikke forføre om hvem Gud er. Jeg vet at jeg har en veldig enkel teologi. Jeg har sagt dette her på undervisningen min, på bibelundervisning.com før, men jeg har en veldig enkel teologi. Gud er god. Alt det gode kommer fra ham. All god og fullkommen gave, det kommer ifra ham. Det kommer ifra ham. Alt onde kommer ifra
Vår sjelefiende er en fiende som heter djevelen. Gud god, djevelen ond. Alt det gode kommer ifra Gud, alt det onde kommer ifra djevelen. Og vi må ikke, ikke sant, noen ganger så det så mange mennesker som, noen som eller det står det at i de siste tider så vil noen kalle godt for ondt og ondt for godt. Og mange tenker at det handler om synd og det handler om at vi forbringer nåden og så videre. Men det handler vel så mye om at man tenker at man vrir på det som Gud har sagt godt. Og sier at det ondt på en måte. La meg ta et eksempel, for eksempel dette med sykdom. Og jeg vet at det flere og flere som vet at sykdom ikke kommer fra Gud og så videre, men det faktisk en del mennesker som tror at Gud bruker sykdom. Eller Gud sender sykdom for å lære oss noe. Og selvfølgelig, vi kan lære noe gjennom, og når vi har en sykdom, så kan vi lære noe ut av det, eller ofte så gjør det at vi søker Gud mer, og vi får en mer, jeg håper å si, vi litt mer desperate på en måte. Men mange tenker at det fordi man på en måte blir bedre kjent med Gud, eller man søker Gud mer, så tenker at det var Gud som sendte den sykdommen. Og så sier man at den sykdommen kommer fra Gud, egentlig. Og det egentlig å ta noe som godt. Nei, hva sier for noe? Dette her å ta noe som ondt, og vende det til og si at det onde egentlig noe godt. Og sykdom ikke godt. Sykdom kommer ikke ifra Gud. Det kommer aldri fra Gud. Problemer, vanskeligheter, alle sånne ting, de kommer ikke fra Gud. Gud prøver ikke å gjøre livet ditt vanskelig. Det mange mennesker som tror det. Mange mennesker som tror at problemene kommer fordi Gud prøver å sette det i stand på en måte. Pry det, det han som står, liksom, står og bak alle ting, egentlig. Alt det onde som skjer, alt det gale som skjer. Eller han kontrollerer det, sender det vår vei, så at hvis han ønsker å lære oss noe ut av det, så hvis du har en sykdom, eller hvis du har et eller annet problemer i livet ditt på en eller annen måte, til og med psykisk, og det så mange mennesker som sliter psykisk. Så mange mennesker som sliter med depresjoner. Og det derfor jeg ønsker å ha fokus på det også på sidene mine. For jeg vet det, at det så mange mennesker i Norge i dag som sliter. De sliter med depresjoner, de sliter med frykt, de sliter med skam, de sliter med fordømmelse. Og jeg ønsker å være med på å hjelpe dem. Men det er en ting som vi trenger å få vekk, det er å få vekk et vrangbilde av Gud. Og tenke at Gud står bak det onde i vårt liv. At det Gud som tillater det, eller at det Gud på en måte ønsker det på en eller annen måte. Eller at Gud fordømmer oss når vi har gjort en synd. At Gud han er på en måte at han er noen ganger god og noen ganger ond. Ikke sant? Her sånn så står det at la dere ikke forføre. Hos han er det ingen skiftende skygge. Gud er konstant. Han er den samme hele tiden. Gud forandrer seg ikke. Mennesker kan forandre seg. Mennesker kan forandre meninger. Jeg har vært borte i det veldig mye. Mennesker kan forandre mening på en dag, ikke sant? Eller i løpet av noen timer. Og vi kan egentlig ikke 100% sette vår lit til noen andre enn Gud, egentlig. Ingen mennesker er perfekte i sin oppførsel her nede. Så lenge vi her nede, så vil du oppleve at vi mennesker, vi gjør uperfekte ting. Og jeg også er en av dem. Som ikke er perfekt i min oppførsel. Og det bare en som er perfekt, og det Gud. Og det en som er stabil. Det kun en som du kan sette din lit til 100% alltid. Og det Gud. Ofte så blir vi såret, og vi blir deprimerte og så videre. Fordi vi har satt vår lit til andre mennesker, fordi vi kanskje har satt vår lit til mennesker. Kanskje vi har satt lit til og med til kjæresten vår, eller til mannen vår, eller kona vår, og så videre. Og fordi kanskje det har gått i stykker, kanskje du har opplevd at livet har gått i stykker for deg på mange måter. Kanskje ekteskapet ditt har gått i stykker, og så videre. Og du tenker at Gud ikke er for deg, Gud ikke er med deg, og så videre. At kanskje til og med Gud har forlatt deg, fordi du fordi ekteskapet ditt har gått i stykker. Og,
Og du tenker at Gud ikke, ja, at Gud ikke, ikke er glad i deg lenger. At Gud ikke bryr deg om deg lenger. Bryr seg om deg lenger. Husk å vite at det er Gud, det er ikke Gud. De tankene av fordømmelse som du kanskje har. De tanker som kommer og sier, som fordømmer deg og sier at du gjorde den synden. Eller ekteskapet ditt har gått i stykker. Du gjorde det og det og ekteskapet ditt har gått i stykker. Du er en annen rangs kristen nå. Og men du skal vite at dette her, det er en, om alle andre mennesker svikter deg, så er det en som ikke svikter deg. Og noen ganger så sier vi det som en klisjé. Og du har kanskje hørt det. Ja, nå, hvis alle andre skuffer deg, og så er Gud, så vil aldri Gud aldri gjøre det. Og men det er sant. Det er det som er. Det er sant også. Men vi, av og til så er vi redde for at det ikke er sant. Noen ganger så sier vi at Gud er god. Ja, Gud er god all the time. God is good. Good all the time. God is good. God is good all the time. Gud er god hele tiden. Og vi kanskje sier det. Men dypt ned i hjertet vårt så er vi litt usikre på, er det virkelig sant? Er det virkelig sant at Gud er god alltid? For jeg opplever at livet ikke er snill mot meg. Jeg opplever at ikke at livet mitt fungerer. Jeg har ikke opplevd at det er liksom det seirende kristendivet som folk snakker om, og man går på møter, og det virker som alle liksom er glade, og man snakker om å være glade, og vi må være glade, og så videre. Men jeg føler ikke noen glede i livet mitt i det hele tatt. Det er kanskje mange mennesker som føler det. Og de føler seg fordømt, de føler at livet er gått i stykker for dem. De føler seg fordømt av andre mennesker, og de ser på andre mennesker, og de tenker at jeg burde være som dem, men jeg får det ikke til. Jeg har vært en av dem. Jeg har vært en av dem selv. Jeg vet hva depresjon er, jeg vet hva angst er. Og det vet Jesus også. Jeg vet det kanskje, ikke bare kanskje, men han vet det bedre enn det jeg gjør. Han vet hva det vil si å være deprimert. Han vet hva angst er. Han vet hva frykt er. Gud vet hva frykt er. Jesus vet hva frykt er. Men du skal vite at dette her også, at i min bibel så står det at Gud, han er kjærlighet. Han er ikke, har ikke bare kjærlighet, men han er kjærlighet. Noen ganger så snakker vi om at ja, Gud, han har kjærlighet. Og jeg har sagt det selv, jeg trodde på det selv, eller trodde selv, og Gud, ja, Gud har kjærlighet. Men han er også så streng, han er også, han er en dommer, han fordømmer, og så videre. Og han har andre ting også, han har også andre sider, som selvfølgelig er gode, ikke sant? Han er kjærlighet, han har overbærenhet, han har alle disse andre tingene. Men du vet at Gud, han er kjærligheten. Han er hva kjærlighet er. Han har det ikke, han er det. Han er hva kjærlighet er. Derfor må vi studere om hva kjærlighet, sann kjærlighet er. Og det står at den fullkomne kjærligheten, den driver alt frykt ut. 1. Johannes 4,18. Den fullkomne kjærligheten som er Gud, den driver alt frykt ut. Så la deg ikke forføre. La deg ikke forføre ved å tenke på at Gud ikke er helt god. Ikke vær redd for at Gud ikke er god imot deg. Og jeg har vært der. Jeg har vært der selv av og til. Jeg tenkte at jeg har familie nå, og jeg har vært gift i snart 2 år, og har 2 barn også. Min kone hadde 2 barn før vi gifte oss. Og det er også en historie bak det, og jeg skal ikke gå inn på det, men hun ble forlatt av sin tidligere mann, mens det min yngste var bare 6 måneder egentlig, eller 1 år. Og mannen forlot dem, og han fant seg en ny kone, og så videre. Det var hor inne i bildet, og han var satt i fengsel, og så videre. Men i hvert fall så har hun 2 barn også, og de 2 barn har blitt mine barn. Og vi er en familie nå. Og det er også egentlig gitt meg et nytt perspektiv på dette med kjærlighet. Med Guds kjærlighet. Hvordan Gud er imot oss. At Gud, han elsker oss som sine barn. Han ønsker ikke å fordømme. Det er ikke Gud som fordømmer. Det er ingen fordømmelse for den som er Jesus Kristus. Det er ingen fordømmelse. Og selv for de ikke-kristne,
Gud kom ikke for å dømme verden, men for å frelse den. Ikke sant? Gud kom ikke, Johannes 3, 17 står det. Vi glemmer det verset av og til. Etter 3,16, at for så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn enebarn for at verden som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Og så glemmer vi vers 17 der det står at Gud kom ikke, Jesus kom ikke for å dømme verden, men for å frelse verden, for å sette deg i frihet. Det er gode nyheter. Det er gode nyheter for deg. La deg ikke forføre. Gud, han er en god Gud. Han er en god Gud alltid. All the time. Han er det. Hos han finnes det ikke skiftende skygge. Han forandrer ikke mening. Han forandrer ikke meninger en dag eller fordømmer deg en dag og ikke fordømmer deg en annen dag. Han er ikke schizofren. Gud er ikke en schizofren Gud. Men Gud, han er konstant. Han er den samme. Han er i går og dag den samme. Ja, til evig tid, står det. Og det er sant. Han er den samme. Så la deg ikke forføre. La deg ikke forføre med de tankene om at kanskje du har gjort noe feil. Kanskje jeg har vært borte til dette her. At det er så mange mennesker som er redde for at det er gjort synd. Gjort utilgivelig synd, eller gjort et eller annet synd som gjør at Gud avviser dem. Det er egentlig frykt for avvisning. Det er så mange mennesker som har frykt for avvisning uten at jeg er klar over det. Hvis du er redd for at du har gjort en synd, og at du kanskje ikke kommer til himmelen på grunn av den synden, så har du frykt for avvisning. Frykt for at Gud vil avvise deg. Og hva er Gud? Hva er Gud? Gud, han er kjærlighet. Og hva gjør kjærligheten? Jo, den driver all frykt ut. Så hva gjør det med den frykten som du har? Bare vit dette her. Gud, han er kjærlighet. Og den frykten kommer ikke fra ham. Det kommer ikke fra Gud. Og det er så mange mennesker som er redde for at hvis de ikke har bekjent alle sine synder, så har ikke Gud tillit dem. Kan jeg fortelle deg en sannhet? Gud tilgir ikke din synd, eller tilgir ikke hver eneste synd du gjør etter at du har bedt om tilgivelse. Du må først be om tilgivelse for alle dine synder, og så kan Gud tilgi deg. At min bibel, det står det ikke det. Det står at han har tilgitt deg alle dine synder allerede. Og jeg har ikke tid til å gå inn på det. Jeg har ikke en undervisning i dag. Jeg har en oppmuntring egentlig i dag, så jeg har ikke, tid til å gå inn på det på dybden. Men han har tilgitt deg. Han har tilgitt deg allerede. Du er tilgitt. Og du trenger ikke å grave i fortiden. Du trenger ikke å grave hvis du, for eksempel, kanskje du har vært inne i New Age, eller du har vært inne, gjort et eller annet okkult, eller et eller annet sånt. Og du må huske på det, og du må bekjenne det, og du må be denne bønnen her, og så videre, og så videre. Og jeg har vært borte, jeg har gjort det selv. Jeg har vært borte i det selv. Og det fører deg til mer frykt. Det bare fører til mer frykt. Jeg tenker, jeg må be dette, jeg må prøve å komme på alle synder jeg har gjort. Kanskje det har vært noen i familien som har vært frimurer. Kanskje det har vært noen som er familien som har gjort en synd. Og man må gå generasjoner tilbake, og så videre. Det er å bekjenne generasjoners synder, og så videre. Og bekjenne sin egen synd, og man husker på alle sånne synder. Man må sånn grave for å finne ut alle disse tingene, så at det kan bli brutt, og så videre. For at man skal bryte det. Bryte alle forbannelsene. Kan jeg fortelle deg en sannhet? Hva skjedde på Jesus på korset? Hva skjedde på korset? Hva skjedde for 2000 år siden når Jesus ble hengt på et kors? Det står at det forbannet være hver den som henger på et kors. Hva skjedde med all forbannelse når Jesus døde? Den ble lagt på ham. All forbannelse ble lagt på ham. Du er ikke under noen forbannelse. Du trenger ikke å gå rundt og prøve å finne ut alle forbannelser i livet ditt. Eller finne ut alle synder du har gjort. Eller familien din har gjort. Fra generasjoner tilbake. Og du trenger ikke gå rundt og bekjenne deg. Du må be noen spesifikke bønner. Men når det er sagt, la meg bare si dette her også. Det er noe sannhet i det. Fordi vi kan ha trodd på løgner. Løgner som har blitt servert til oss gjennom generasjoner. Noen løgner som for eksempel din mor eller far og så videre har hatt.
om at Guds vilje, at Gud har en vilje med alle ting, for eksempel at Guds vilje, sykdom Guds vilje, og så videre. Om at sykdom kommer fra Gud, og så videre. Og hvis for eksempel det har vært mange mennesker som har trodd den løgnen, så vil den løgnen bli ikke sant, passert nedover. Og det kan være forskjellige løgner som vi tror på. Det kan være frykt som vi har hatt. Og frykt kommer ofte av en løgn som vi tror på. En løgn om oss selv, en løgn om hvem Gud er, en løgn som vi tror på. Og sinne og så videre, det kan være sinne som du har. Og sinne kommer ifra frykt. Og noen ganger så trenger vi å gå tilbake og se på hva er det jeg er redd for? Hvor kommer denne frykten ifra? Og det kan være en bra ting. Det sier jeg ikke imot. Men det er ikke sånn at du må gå rundt og huske på det og bekjenne alle dine synder. Gud har tillit deg dine synder. Ta imot tilgivelsen. Du trenger bare ta den imot. Han har forsonet verden med seg selv allerede. Står det i 2. Korinther 5:19 eller sånt der, rundt der 20. At i Jesus Kristus så forsonte Gud verden med seg selv. Det vil si han har tillit deg. Han har tillit denne verden deres synder. Men det er ikke det, vil ikke si at alle er kristne eller at alle kommer til himmelen. Du må ta det imot. Men du trenger ikke gå rundt og bli fri fra all forbannelse og så videre. Gud har satt deg frihet fra all forbannelse allerede. Men du trenger å bli fri løgner som du tror på. De løgner som du tror på kan være en forbannelse i livet ditt. En løgn kan føre til en forbannelse i livet ditt. Det kan føre til negative effekt i livet ditt. Det kan føre til negative ting i livet ditt. Så du trenger å fornye dine tanker. Det noe som heter omvendelse, og jeg tror på omvendelse. Omvendelse handler om å fornye sine tanker. Fatt et annet sinn, står det på norsk egentlig, på et sted. Få et nytt syn, sinn. Tenk på en ny måte. Slutt å tenke på den gamle måten. Vend om fra den gamle måten å tenke på. Og det er viktig. Omvendelse er fremdeles viktig. Og hvis du har gjort en synd, så er det en løgn du har trodd på. Så omvend deg fra den løgnen. Så det er det handler om. Men det handler ikke om det. Mitt poeng er at det handler ikke om at Gud er sint på deg. Det handler ikke om at Gud ikke er fornøyd med deg. Om at Gud han ikke elsker deg lenger, eller at han er ikke fornøyd med deg, eller at Gud han avviser deg. Fordi du har gjort denne synden, eller at du har gjort en utilgivelig synd. Den største frykten som jeg ser mennesker har på, som jeg har egentlig sett gjennom de siste 10-15 årene også, jeg tror kanskje det spørsmålet jeg har fått mest, er dette her spørsmålet her, har jeg begått en utilgivelig synd? Kanskje jeg lå med kjæresten min, eller jeg gjorde dette her, eller jeg gifta meg på nytt, etter at jeg har fått dette spørsmålet også en del, og dette med ekteskap og gjengifte og så videre. Jeg har en serie faktisk på bibelundervisning.com der jeg tar opp dette tema på en ganske grundig måte egentlig. Så får med deg den serien som handler om gift og gjengift. Men det er noen som tenker at fordi jeg gifta meg på nytt, jeg har vært gift en gang før, og så gifta jeg meg på nytt, og man tenker at det kanskje er en utilgivelig synd, at Gud ikke er fornøyd, at Gud har på en måte forlatt dem, eller at Gud har snudd dem ryggen, Gud har sint på dem. Og man er egentlig ikke på vei mot himmelen og så videre, fordi man har gifta seg på nytt. Og la deg ikke forføre av den tankegangen, for det er ikke sant. Gud elsker deg fremdeles. Det er tilgivelse for alle synder du har gjort. Om det var din egen feil at ekteskapet ditt ikke stykker, så er det selv tilgivelse for det. Du er selv tilgitt allerede for det. Jeg håper at det virkelig kan sette deg frihet. Jeg ønsker virkelig det. For det er så mange mennesker som sliter med disse tingene. Så mange mennesker som sliter med fordømmelse, som sliter med skyld, spesielt når det kommer til dette her med å gifte seg på nytt og så videre. Det er så mange mennesker. Og jeg personlig
har vært igjennom kan si noe av det på en måte. Jeg har ikke vært gift før, men min kone har det. Og jeg har møtt så, skal jeg forklare det, men min kone har møtt veldig mye motstand. De tenker at når hun kom tilbake til sin hjemlandsby og familien og så videre som kristne, så ble hun veldig sett ned på som en annenrangs kristen på en måte. En annenrangs person som på en måte ikke som der liksom hadde hun hadde ikke fått til ekteskapet sitt. Selv om det egentlig ikke var så veldig skyld i dette at ekteskapet gikk i stykker egentlig. Og det alltid to sider av en sak, så jeg skal ikke liksom forsvare 100%, men jeg vet at den mannen hennes ble satt i fengsel, og han gjorde masse ting, og han forlot dem, og han ble i kor, og så videre. Så det var veldig mange ting som han gjorde, som er sånn konkret vi vet at han gjorde. Men andre mennesker, de ser ikke det, og de på en måte har fordømt henne. Og når jeg også gifta meg med henne, så ble vi på en måte ett, og noe av det kom på en måte tilbake til meg også. Mennesket fordømte meg fordi jeg gifta meg med en som hadde vært gift før. Og de fordømte meg, og jeg mista sponsorer, jeg mista mennesker som har gitt meg gaver og så videre. Jeg mista venner. Det gikk utover arbeidet som jeg var en del av før. Og mange ting har skjedd egentlig. På grunn av at jeg gifta meg med en som var skilt fra før. Og igjen, selv min kone også har et vitnesbyrd på dette her, at når alle mennesker forlot henne, når alle mennesker snudde henne ryggen egentlig, og vi har også opplevd det at veldig mange mennesker har snudd oss ryggen, av kristne mennesker egentlig, og jeg har blitt såret egentlig av mange kristne. Jeg går ikke rundt og bærer på nag og så videre lenger egentlig. Jeg gjør ikke det. Jeg har tilgitt dem, og jeg føler ikke at jeg går rundt og bærer på noen nag egentlig. Men gjennom dette her, og dette er mitt vitnesbyrd, og det er spesielt min kones vitnesbyrd, at når alle mennesker snudde henne ryggen, når alle mennesker dømte henne, så visste hun at dette her, Gud er fremdeles glad i meg. Gud elsker meg fremdeles. Han er fremdeles glad i meg. Han har ikke forlatt meg. Han er den samme. Om alle andre mennesker har forandret mening, om alle andre mennesker, alle andre ting, de på en måte, de forandrer seg. Om mennesker skifter mening og så videre, så vet jeg at Gud, han er den samme. Og hun begynte å takke Gud, hun begynte å takke Gud for at han var god og så videre. Og hun begynte å bekjenne dette her, at Gud, du har noe godt for meg. Dette var lenge før hun traff meg. Og hun sa dette her, Gud, du har noe god og godt for min, du har noe godt for min familie, du har noe godt for mine to døtre, som ikke har noe far nå. Og dette var før hun traff meg, lenge, faktisk kanskje ett eller to år før hun traff meg. Og hun begynte å bekjenne dette her, at Gud, jeg vet at du er god, og jeg vet at du har en god fremtid for mine to døtre og for meg. Og hun var fattig, hun hadde veldig lite penger og så videre. Faktisk, ja, det er en lang historie, jeg har ikke til å gå inn på det nå. Jeg må avslutte nå, snart, veldig snart. Men hun har en veldig sterk vitnesbyrd på dette her, at hun ga ikke opp Gud. Hun ga ikke opp troen sin, heller. Selv om det var kristne som såret henne, snudde henne ryggen og så videre, så ga hun ikke opp troen sin. Hun visste at Gud fremdeles var god. At Gud fremdeles var god. Hun holdt fast på det. Og hun bekjente det, og hun gjorde det. Og jeg tror at hvis ikke hun hadde gjort det, så hadde hun ikke truffet meg. Og når jeg traff henne, så var hun ikke, hun var ikke deprimert og langt nede og så videre egentlig. Men hun hadde, til tross for at hun hadde opplevd mange tøffe ting i livet sitt. Og jeg så at hun hadde en tro, en sterk tro på Gud. Og det er derfor jeg valgte henne. Og det er mange mennesker som ikke ser det, og det er ikke sant, hun kommer fra Myanmar, hun er asiater, og en del mennesker de tenker at det er lett å forhåndsdømme mennesker som velger, ikke sant, en hvit som velger en asiater, og så videre, en thai for eksempel. Min kone er ikke thai, hun er faktisk fra Myanmar, og det er faktisk ikke så vanlig at en hvit gifter seg med en fra Myanmar, faktisk.
Det er mer enn vanlig i Thailand. Men det er lett å dømme. Og jeg har også blitt dømt på det. Men jeg har funnet en kone som har vært en god gave. Og det står her sånn at all god og fullkommen gave kommer ovenifra. Og min kone har vært denne gaven for meg. Og det har ikke vært lett, det har vært en del motstand og så videre. Men jeg har opplevd at, at Gud har gitt meg gode velsignelser tilbake. Han har gitt meg en god gave. Min kone, mine to døtre, er en god gave fra Herren. Jeg vet at Gud har gitt meg det. Jeg vet at Gud har sendt min kone min vei. Og jeg vet at det var Gud som ledde oss sammen. Og jeg vet at jeg var et svar, bønnesvar for henne, men hun har også vært et veldig stort bønnesvar for meg, personlig. Jeg skrev ned en liste når jeg var 20 år, om hva slags kvinne jeg ønsket meg. Og min kone, hun stemmer faktisk ganske godt. Ganske perfekt faktisk, med den lista som jeg hadde. Og jeg kunne egentlig holdt på resten av ettermiddagen i kvelden og snakke om disse tingene. Men det har vært en pris å betale, men det gjør meg ingenting lenger egentlig. For jeg vet at Gud er god. Jeg vet om hvis andre mennesker forlater meg, om hvis andre mennesker snur meg ryggen, så har Gud noe nye for meg, så har Gud velsignelser for meg allikevel. Jeg vet at han er god. Jeg vet at han er god uansett. Uansett om det er mennesker som ikke ønsker å, som snur oss ryggen. Som sagt, jeg har mistet sponsorer og medarbeidere og så videre. Ikke medarbeidere, men venner og så videre. Og det gjør ingenting, for jeg vet at Gud har noen andre velsignelser for meg. Og jeg vet at Gud han har gitt meg en gave. En god gave ifra Herren. Du vet, det står det i Bibelen at den som har funnet en hustru har fått en god gave ifra Herren. Og det er mitt vitnesbyrd også. Min kone er en god gave ifra Herren, som Gud har sendt meg. Som Gud har gitt meg. Og helt til slutt også, la meg bare komme med denne lille oppfordringen også, hvis du skulle ønske å være med på å støtte oss, støtte min familie med det misjonsarbeidet som vi gjør her ute, støtte oss som familie, og ikke bare det, men også det som jeg gjør på nettet. Jeg har startet opp en ny webside som heter goodnewsforbrokenhearts.com, og egentlig startet opp en ny tjeneste som går ut på dette her med å hjelpe de som har et sønderbrutt hjerte. Og hvis du skulle ønske det og støtte oss, så føler jeg gjerne fri til det. Jeg sier ikke at du må, men føler jeg fri til det, og vi trenger det. For å være helt ærlig, så trenger vi det. Vi trenger spesielt faste støttepartner egentlig. Så man støtter oss med en fast beløp i måneden. Det trenger vi først av alt, først og fremst egentlig. Men vi er også åpne for sporadiske gaver også, og en engangsgave også er vi åpne for. Så hvis du skulle ønske å gi en gave, så følg deg gjerne fri til det. Du finner kontonummeret mitt på bibelundervisning.com, men du kan også bruke Vips på 99354. 900-90-354. Så det er mitt norske telefonnummer. Og selv om jeg bor i Thailand, så kan jeg bruke det nummeret. 900-90-354. Og bruke Vips, hvis du skulle ønske det. Hvis du ønsker mer informasjon om det, så finn det på bibelundervisning.com. Og ha fortsatt en riktig, riktig god søndag, og Gud vil signe deg. Og husk dette her, Gud han er god.